Familien vår har levert pinnekjøtt til Gilde siden 1981. Men det er sjeldent vi kjører det ut selv. Det blir ikke noe jul uten pinnekjøtt. Bøkerøy, sånn skikkelig pinnekjøtt skal være. Det er jul for oss. Gilde bøkerøkt pinnekjøtt. Smaken av norsk jul. Fra familien Merle og 16 300 andre norske bønder.